Skal vi se, da skal vi gå kjapt gjennom de steppene du må ta for å legge inn variabler, altså størrelser og farge og sånne ting. Så hvis vi går til kontrollpanelet, så finner du under produkter noe som heter attributter. Og i løsningen din så er det allerede satt opp størrelse, kvalitet og farge. Og så ser du hvilke verdier som ligger registrert på den enkelte attributten. Her har du da på farge, beige, blå og så videre. På størrelse har du disse her. Og hvis du skal fylle på med mer, så trykker du på konfigurere vilkårsknappen her ute i høyrekanten. Og får da opp muligheten til å skrive inn et nytt vilkår her sånn, og trykker legg til en ny størrelse i dette tilfellet. Så dette her ser ut som det er på plass, så da går vi inn og finner et produkt, og så legger vi til farge og størrelse på det produktet. Da lager jeg meg bare et testprodukt, trykker på legg til produkt. Og i produktnavnet så kan vi kalle det tester farge, eller tester variabelt produkt kan vi kalle det. Her kommer litt tekst. Jeg sier at den skal plasseres i kategorien væsker. Ruller nedover til vi kommer til den delen hvor du har produktdata. I det tilfellet her skal vi nå velge variabelt produkt. Så da trykker jeg på drop-down her og velger variabelt produkt. Da fikk jeg en litt annen presentasjon foran meg, så jeg har ikke prisen lenger her, for det skal du legge inn et annet sted. Det første du må gjøre nå, det er å klikke på attributter. Og du skal finne hvilke attributt du skal bruke. Da klikker jeg på drop-down her og velger farge. Og trykker legg til. Og så kan jeg også velge størrelse, så vi har brukt begge deler på dette testproduktet. Da har jeg fått opp 2 stykker. Det du må huske på, det er å krysse her for at det skal brukes som variant. Så da krysser jeg i den boksen der på begge disse attributtene. Det neste du skal gjøre, det er å fortelle hvilke farger i dette tilfellet her skal jeg bruke på dette produktet. Da klikker du i feltet, får opp en liste over alle fargene som du har allerede definert, og klikker på blå for eksempel. Så kan du klikke igjen på feltet og velge brun. Klikker igjen og velger den for eksempel. Og det samme gjør du på størrelse. Velger 36, 38, 40. Så lagrer du attributtene. Deretter går du til varianter. Og den enkleste måten å sette opp variantene på, det er å trykke på lag variasjoner for alle attributter. Velger du den, trykker gå. Får du en varsling over hvor mange han vil opprette. Da sier han at nå har han lager 9 varianter. Trykker OK på det. Og da ser du at du har alle kombinasjonene her sånn. Og det du da kan gjøre, det er å legge inn tilbud og pris på den enkelte varianten. Så hvis du har en størrelse som du ønsker skal gå ut, så kan du på den sette at det for eksempel skal være tilbud i en gitt periode, som du ville gjort på vanlig måte på et enkelt produkt. Nå trykker jeg på utvid her oppe i høyre hjørne for å utvide alle sammen under ett, men du kan også klikke på knappene her sånn, piltasten, for å åpne og lukke en av radene. Men jeg gjør det nå kjappest ved å trykke på utvid alle sammen. Og du må legge inn en pris på hver enkelt variant. Så jeg legger inn 50 kroner. Legger inn 50 på alle sammen. Bare ruller meg nedover så jeg får tatt alle 9 variantene mine.
her var det den siste. Og som du ser, når du er inne på en variant og legger til prisen, så har du utsalgsprisen her sånn, og det er jo den vanlige tilbudsprisen, hvor du da kan planlegge blant annet fra til dato. Så avslutter jeg med å trykke lagre endringer. Så kan jeg legge inn litt tekst her. Her kommer kort beskrivelse. Og så kan jeg rulle litt opp igjen, og så velge produktbilde også, så vi har noe bilde å vise. Kan bruke den for eksempel. Skulle du hatt flere bilder vist på dette produktet, så vil jeg trykke på den, legge til bilder i produktgalleri. Og så kan vi tenke oss at dette er samme, bare i ulike farger. Trykker til legg til i galleri. Så avslutter jeg med å trykke publisere, så husker jeg at det var i kategorien væsker som jeg opprettet dette produktet. Da går jeg ut til nettbutikken. Så navigerer jeg meg fram til jeg finner kategorien min med væsker. Og der fant jeg et testprodukt med et testvariabelt produkt. Jeg klikker meg inn på den, og finner da at nå har jeg farge og størrelse. Og jeg kan velge mellom de tingene som jeg oppga. Så sånn legger hun et variabelt produkt.